Det var feil fyr. Nei, ikke den, ikke den. Spektrum. Hæ? Jeg ser ikke den. Nei, men kom, ja, du må åpne igjen. Den? Ja. Du må åpne igjen. Vil du lukke den igjen? Her, ok. Åpne. Så velger du hvilken. Det var feil fyr. Nei, ikke den, ikke den. Spektrum. Hold kjeft. Nei, men du må være over en case først da. Nei, over en case. Nei, du er ikke det. Opp. Vil du lukke den igjen? Opp. Her, ok. Åpne. Der. Så velger du hvilken. Og så var det bare use key. Hold kjeft. Nei, men du må være over en case først da. Nei, du er ikke det. Opp. Opp. Trash! Kjempebra! Ok, da kan du få lov til å dra. Ha det bra. Nei. Og så bare use key. Ha det bra. Nei. Ja, ja. Jeg har brukt moroa. Da starter moroa. Jeg har brukt 1300 kroner. Jeg har troa. At dette her kan være dagen hvor det skjer. Hei, Sander. Det går bra. Å, fy faen. Liksom, er det normalt det at man ikke engang får en rosa? Første rosa i dag, gutter!